Ja, det lilla gummen. Nå blir det lite släkting. Här är nattravnarna. Nattravnarna. Jag har haft 3 skuddchanser. Jag har hållit en skudd på grund av det här. Jag må avgöra vem som är kid och vem som är mor. Fint det. Viltforvaltaren, hva faen har du på med her på mitt jaktareng? Jeg driver og svetser mine egne remmer. Tror du det at de bare kan jage her uten å betale? Ja. Som alltid. Og jeg fikk ikke 2-tager engang. Det var boka likevel. Jeg jakter jo for at Helle var med og skrev søl. En liten 4-tager. Ja, du. Ja, vi gikk ned. Jeg begynte å bli redd, altså. Se her, ja. Fint skudd var det. Hei, lille revis. Ja, har du. Er de død, eller? Ja, det verker så. Dæven, den var fin. Ja, det spørs hvor fin det er å stoppe ut, da. Her har vi en jævel. Det er 4-tageren til 11 menn. Og så har vi en 6-tager der. Og enda en 6-tager der. Nei, det er sånn passe. Skulle bare mangle, si. Ja, faen. Må jo få som fortjent. Og så har vi da rævehalen. Vi har litt rævehalen også. Da får du vise kjøla. Jeg kom da, må følge det her. Her er rommet med det rare i. Flinke gutter, vet du. Får så fortjent. Hæ? Dette her er på én dag. Én dag. Én dag. Bang, bang, bang! Kom, Kjell. Hei! Har du en grås i kjell? Hei! Hei! Gamle hjemme. Ja. Det er beviset. Det var knøtluten, da. Det var en liten, liten bok. Ja, faen, jeg krabba jo 250 meter, og da jeg sliter så mye for å komme på 40 meter avstand. Da fortjener skau å få den. Satan. Deilig. Hva er det her igjen, da? Bra. Nei, da får vi gi oss, synes jeg. Da er det 6 kokere.
reiser hjem i morgen tidlig. Det ble to spiss, to fire og to seksagere. Og i tillegg til det så har vi sett 28-30 rådyr. Det går en sjefsbok oppe på eneren. Og sett flokka på 3-4 dyr. Det er lenge siden sist. Elg. Elg, masse elg. Har ikke tall på det, med hopper og spretter. Så nå reiser vi hjem. Nå skal vi brenne bål, og så reiser vi i morgen tidlig. Nei, vi har blitt stoppet i tolla. Så vi måtte levere tilbake noe røyk og noe snus og noe sprit og noe greier. Og så 600 kroner i bot, som Ronny trengte veldig godt. Så bortsett fra det, så kjærte vi klar med kjøtt og litt sånn da. Det var jo positivt. Fikk med øl og sånn, bare for å være snill liksom. Skal du ha den oppe i rumpa di?